Hei til alle sammen! I dag så vil jeg vise dere hvordan dere laster ned CC og mods. Jeg starter med CC, og da anbefaler jeg The Sims Resource. Linken kommer jeg til å legge i beskrivelsen. Så her har jeg da bare finnet fram noe som jeg tenkte at kunne være bra som et eksempel. Jeg kan også legge ut den linken hvis dere vil det. Som dere ser her nå, så står det allerede i tittelen om at mesh er nødvendig. Mesh er viktig. Uten den så fungerer ikke den. Da får dere bare helt merkelige ting i spillet, rett og slett. Så da trykker du på download her. Og så er ikke jeg VIP-bruker, så jeg må bare vente 10 sekunder. Der kom den ned, og da går vi tilbake til den. Da blar du ned her, og så ser du her. Linken står der. Det står alltid i teksten hvis det er nødvendig for mesh. Da bare går vi inn på ny fane, finner den. Sånn, da har vi de. Samtidig som jeg er inne her, så tenker jeg at jeg viser dere samtidig mod The Sims. Det er der dere finner mods. Den her får jeg veldig mye spørsmål om, så derfor så tar jeg den. Det er som alltid viktig å lese teksten. Teksten er gull. Det er også masse bilder her. Vi spoilerer. Så får du sett litt mer informasjon. Nå har jeg blar fort over, fordi jeg er kjent med det som står her. Men les teksten, det er veldig viktig. Gå inn her, laster ned den. Der. Den kommer, som dere ser nede her, så kommer jo de CC'ene som jeg laster ned, og meshen, den kommer jo som package-fil. Men den her kommer jo i en zip-mappe, så da skal jeg få vise dere det også. Skal vi se. Da går jeg inn på nedlastinger. På den som er zippa, så vil jeg anbefale deg 7-zip eller WinRAR. Høyreklikk. Extract files. Da kommer den her opp. Trykker du OK. Da kommer det opp en ny mappe. Og da kan du egentlig bare slette den der med en eneste gang. Som du ser her nå, så er det da en zippa mappe inni der igjen. La den være, for den skal være sånn. Sånn, så tar vi da den pluss de to her. Klipper ut dem, og så legger vi dem inn i dokumenter. Electronic Arts, The Sims 4 og mods. Da bare klipper du og limer inn dem her. Så når jeg nå starter opp spillet igjen her nå, det er viktig at du restarter spillet før du gjør det her, for ellers vil det ikke funke. Som du ser her nå, så ligger da håret og meshen her, mens megamodden ligger her, den graviditetsgreia. Får du ikke opp den her, så må du gå inn på innstillinger, og på annet, så er det viktig at de to her er huket av. De to her, altså. Da vil du få opp den som jeg viser der nå. Sånn skal vi se. Hvis vi nå trykker på henne her nå, så ser dere at det er en ny interaksjon som er der. Går du inn på denne, så er det da pregnancy-modden. Du kan skanne hun, og da får du beskjed om at hun er ikke gravid. Men vi kan få henne gravid ved å trykke da på denne her, impregnant currency. Og da kan du velge hvem du vil. Det er viktig å være litt obs på at til tider så kan denne bugge. Men sånn er det med all mods og CC. Det kan bugge seg.
Det kanskje enkelt av dere som får, når dere laster ned hår, så får dere kanskje sånn merkelige striper I håret. Da går du inn på innstillinger. På første siden da du kommer på, så huker du av laptop mode. Så vil det da endre seg. Da går vi inn her for å se på håret vi nettopp lastet ned. Her har vi den. Som du ser da, så den da inne. Det flere forskjellige farger. Så som du da skjønner, så ikke CSN mod så veldig vanskelig å få installert inn. Hverken å laste ned eller å få inn I spillet. Så jeg håper dette var en avklaring. Og så håper jeg at du vil se på videre hvis jeg kommer med flere tips og triks-videoer. Ha det bra!